Ja, jeg ble invitert her for å komme og si noe om de erfaringene som jeg har gjort meg gjennom en del år i politiet. Sett med politibygget da. Og bakgrunnen til at jeg kan uttale meg litt av hvert, er at jeg begynte i politiet den gangen jeg var bilfri helga, nemlig i 1974. Januar sådan, 7. sådan. Begynte på Gamle Bekkegaten. Gikk politiskolen i 75-76. Og da tenkte jeg at vi hadde én time om narkotika på politiskolen en gang. Det var noe som skjedde alle andre plasser en dag i Norge. Vi hadde disse blåbærbarna i parken, men det var liksom noen spette. Det var liksom ingen som brydde seg. Ikke noen kunnskap om det. Ingenting. Fra samtlige i Norge da. Så var det etter skolen, så var jeg en tur innom beredskapstoppen. Og fra 21. april i 79, så har jeg begynt på narkotikaseksjonen. Og faktisk alt har vært da innom alle forskjellige avdelinger på seksjonen. Var en av seks som begynte med å starte uropatruljen første i september i 1980. Og innom det meste. Innsatsleder. Begynte på Grønland politistasjon som ordenssjef i september 2000. Og vært de siste 5 årene som stasjonssjef på Norges desidert største politistasjon. Jeg kommer fort tilbake. Så skal jeg ta litt om hva vi gjør i politidistriktet. Faktaopplysninger. Jeg skal ikke ha så mange statistikker som min amerikanske kollega har vært tidligere. Jeg tror vi skal komme oss tilbake til de faktaforhold som vi har her i Oslo. Ikke så mye tall på så store ting. Men vi har vårt regelverk å styre etter. Og amerikanerne har sitt. Politimesteren har en strategimål. Han har 5 stykker. Jeg nevner de 3 her. Det er en by uten åpenlyse bruker- og omsetningssteder av narkotika. Og ikke minst forebygge barne- og ungdomskriminalitet. Synlig tilgjengelig politi. Her kommer de tallene som jeg har lyst til å dele med dere. I år så har vi ca. 3200 narkotikasaker i Oslo. Vi hadde 1721 på samme periode i fjor. Grønland krets. Det var 2000. En dobling av de sakene som vi hadde for et år siden. 65% av det som alle narkotikasaker i forrige år kretsen var. Hittil så har jeg pågått med 350 asylsøkere som driver og selger oppbevarer narkotika i disse områdene. Så har vi skrevet ca. 400 bekymringsmeldinger til barnevernet de første 3 måneder. Og dette gjelder barn under 18 år. Og med den kunnskapen vi har om dette her da, når det gjelder narkotika, så er det ingen under 18 år som får noe svar. De får ingen forhold for narkotika. De får en påtannelse altså, med vilkår i disse sakene. 70% av disse som vi kommer bort i, de er bort i politiet bare en eneste gang. Vi har da i alle de 5 stasjonene skal ha fra 1.6. oppfølgingsteam. Der sitter ledere som, fra kommunen sammen med barnevernskonsulenten som hver politistasjon har til å håndtere de personene under 18 år med 4 kriminelle forhold. Og det er det ca. 100 stykker i Oslo.
Grønne var 37 av dem. Og de ble da fulgt opp, tatt med folk som er glad i dem. Bryr seg om dem. Her er politiet, kommunen, venner, fritidsklubber, familien. Alle støtter om den personen, og det har gitt veldig gode resultater. Vi hadde også en aksjon her for en uke siden på en videregående skole med 600 elever. Da hadde vi hatt en observasjon på skolen, og da plukket vi ut 12 stykker. Og dette var i samråd med elevene og skolen. Og det viser seg at 588 av elevene tok avstand fra det disse 12 holdt på med. Samtlige. Vi hadde 17 personer som ble pågrepet, anholdt, natt til 1. mai nå, for drikking av alkohol og narkotika. Samtlige 17 foreldre ble kontaktet, og samtlige var kjempefornøyd med at det ble varslet av politiet. Det handler om å bry seg. Jo tidligere, jo bedre. I Grønland politikrets, som består av bydel Gamle Oslo, Grünerløkka og Sagene, Halle sentrum fra Kirkegaten og Østervang, der foregår det 34.000 straffesaker i dette området. Det er like mange straffesaker som Hordaland politidistrikt, som det nest største politidistriktet i Norge. 54% av de vi pågår per er ikke norske statsborgere. I 2001 så ble det arrestert ca. 15.000 for kriminelle forhold i Oslo. I 2009 så var tallet ca. 8.000. Ja, vi har en utfordring med det som skjer oss, rundt oss. Og i beste sendetid så det kan vi intervjue noen røverbander som kommer fra Bulgaria som sitter i fengsel. Og så sier de at de er nordmenn, må være dumme. Ja, hvorfor det da? Jo, de har jo ikke gitter foran vinduene, så er det bare til å knuse vinduet og ta det som er der inne. Er det sånn samfunn vi ønsker oss? Det er bare å spørre. Så de åpne brukermiljøene i Oslo, og da vi ligger alle sammen innenfor Grønland politistasjonskrets. I en trekant her. Vi ser hva det var. Det er en liten bit her, nå skal jeg og komme frem med den ordet her er. Men vi vet jo alle hva. Vi begynner på vi kan begynne på treeren, det er Grünerløkka. Der er det vestafrikanske asylsøkere som er selgere, og hvermann som kjøper. Dette foregår inne i bomiljøene våre. Og der barn og unge vokser opp. Og det skal ikke forekomme. Og der har vi masse ressurser opp mot dem. Det samme på Vaterland, men der er det asylsøkere fra Nord-Afrika som driver oss selv. Ingen annen. Og det er hvermann som så kjøper. Hovedsakelig de to her, det er cannabisprodukter. Grønland, det er kapittel for seg selv, der sendes det katt. Spørsmålet tar vi etterpå. Der er det katt. Der er det Somalia som selger og Somalia som kjøper.
Hvis de som skal fordype seg i det, så kan de lese en forskningsrapport fra Tore Gunnarsson. Der står det meste. Politiet gjør det de skal gjøre. Så har vi nederst leder i Karl Johan. Hver eneste natt. I tillegg til der så foregår det meste av det som heter ran. Grovt og røyt på personen. Legemsbestemmelser med kniv i det samme området. Nattestid, 7 dager i uke. Forskjellige som selger, og det er forskjellige som kjøper. Der selges det meste av det som er av narkotika i Norge. Så har vi siste, det er platået. Der er det hvermannsen som selger og hvermannsen som kjøper. Et veldig stort utfordring. For å få en kriminell handling, så er det den samme som brandtrekanten. Vi må ha et sted. Vi må ha en kjøper og en bruker. Og vi må ha en selger. Hittil så har vi satset veldig mye på det siste. Gjør vi noe med en av de tingene der, så er det ikke kriminell handling. Har vi bort en av dem, så er det ikke noen kriminell handling. Og vi har brukt noe veldig mye foreløpig opp imot å fjerne dem. Og så er det veien videre. Nå må vi ta noen valg. Og det er bare 2 valg. Du får ikke 3. Det ene er fengsel, og det andre er behandling. Og det er jo et veldig vanskelig valg, for det passer ikke akkurat da. Men det er ikke 3 valg, det er 2 dører ut av resten av det inne hos oss. Og da må du velge, som enkelte andre land gjør. Og så kan jo du spørre pappaen og mammaen nå, eller når du ser på enkelte bestefar eller bestefedre. Det er de som er glad i hvilken valg vi skal ta. Det er den kunnskapen vi har i dag. Og det var noen som egentlig ble veldig lei seg. Og det er ut av syne, ut av sin. Og det var en bevisst provokasjon, for at den er egentlig med politikk å gjøre. Jeg har aldri tenkt seg inn i politikken. Men jeg synes det er veldig rart at det er en politimann som skal komme med det. Og ingen andre. Det skapte veldig mye røre. Og det står for det. Sliten narkoman i rus, det nytter ikke med fengsel. Så det er det helseministeren? Han har jo sagt en del ting. For nå snakker vi i 2008, altså. Og ja, de fikk helsehjelp, de fikk 150 millioner. Og det er planen om å opprette en akuttmottak på rusavhengig i Oslo neste år, det vil si 2009. Og dette vil gi resultatet han selv kan se, det lover Hansen.
Hansen, hva er egentlig, Hansen, det er for så vidt, han er, var helseminister, og helseministeren som sier dette, ikke privatperson Hansen. Det er to, det er funksjonen, og det er helt litt forskjellige ting. Det er godt at Hansen er helseministeren. Men vi ser, jeg har jo sett godt dette da. Men det positive da, veldig mye penger, så jeg tror ikke så på penger det står på. Men han har jo satt ned et utvalg, som er ledet av Thomas Stoltenberg. Jeg har veldig stor forhåpninger til. For dette er et veldig vanskelig spørsmål og tema, hvordan vi skal gjøre det. Er politiet med og med visepolitimesteren vår, pluss andre fagpersoner inn på feltet. Og det lover veldig bra. Veien videre da, sånn ser jeg seg. Dette kostet veldig mye å få frem, på godt og vondt. Det gode ble det Oslo-borger. Borgerne syntes det var veldig greit. Så var andre som syntes det ikke var så greit, og de kan jo egentlig si det. Men så, jeg er veldig interessert i fotball da. Jeg tror faktisk at her ligger det. Vitsen er at alle med samme takt, vi spiller mot samme mål. Det vil si at alle vi som driver innenfor dette feltet her, hittil så har kursen at de skyter på forskjellige mål. Vi er ikke enige om det engang. Det var en tydelig overordnet ledelse på toppen. Og så må vi ha felles strategi. Og så må vi skape felles forståelse. Eller så holder vi på med vår lille ball og holder på med vårt. Og hvorfor jeg kan si det der? Det er at Oslo politidistrikt er en stor organisasjon, og hver gang vi, politimesteren, oppretter det vi sier er en stab, altså det er en større hendelse som krever alle ressurser hos politidistrikt. Vi kan gjenta ABC-konferansen i Oslo i 2000. Og vi friste minne hva som skjedde i Gøteborg året før, med masse øvelse av Gøteborg sentrum. Og det er det jeg mener med all den kunnskapen for Oslo politi. Nå skal jeg ikke si at andre ikke driver det, men vi driver en kunnskapsbasert politi. Ikke helt tilfeldig det vi holder på med, for enkelte tror det. Men det viste seg det at vi hadde da, det skjedde ikke en eneste uønsket hendelse under ABC-konferansen. Det var 10.000 som demonstrerte. Men vi hadde dialog med den kunnskapen vi har. Og jeg mener at med all den kunnskapen, som blant annet sitter i denne salen her. Bare vi blir enige om å ha samme makt, og spiller mot samme mål, og har en del delmål fremover. Men jeg er helt sikker på, hvis ikke vi slår sammen, så fortsetter vi med det samme uføre som vi er i dag. Ikke tenkt å si det. Spørsmål? Helseproblemer, det skal ikke større bry seg mer om.
Det skal ikke bry meg mer om, for det skal helse ta og svare for. Jeg skal ikke blande og svare om det. Og jeg kan ikke si det der tydelig enn jeg har gjort, men jeg snakker ikke om andre, for da går de i skytta. Jeg hadde et innlegg som jeg forandret på i helgen, og gikk meg langt i skogen på denne åndeleggen. Jeg kunne godt tatt og fortelle det hva som helst, men da har jeg akkurat så jeg liker å bli kritisert som politimann, så er det lett for å gå ned i skyttergraven og så bli verre der. Og det gjør vel alle sånn av det, men nå må vi komme opp der, og så må vi ha samme lag og bli enige om at det målet skal vi skytte på. Det er det jeg mener, og ikke mer fengseler, det er ikke det det snakker om, men de folkene som er klar til å drive den nede, hvis ikke det har vært noen kjøper, så har ikke vært noen selgere heller. Vi jobber på alle tre, vi må fremme på området nå. Altså, vi jobber på alle de tre, men så skal alle de andre hjelpene å være med og jobbe på sine. Hva er det tredje valg, ja? Ikke noe tredje valg. Forrøp med én fullstilling, sånn. Det er en fullstilling, sånn. Du snakker jeg om helse, men du snakker til de, det er ikke noen farmer innenfor det. Det er et spørsmålstilling som du absolutt ikke tar ut til deg. Hvorfor blir det helt tatt ha et narkopoli? Er den type russisk så forferdelig farlig, forferdelig nedbrytende? Men nå skal jeg stille litt, jeg skal stille et motsatt spørsmål her nå. Er du avholdsmann? Er du avholdsmann? Er du avholdsmann? Ja. Jeg tror det har egentlig med min person å gjøre det. Om jeg har avholdsmann ikke, hva er det med denne banden? Jeg tror ikke det. Men da kan jeg ikke si det. Jeg får bare ta det. Det er for at jeg bruker en stoff som dere jakter på 40 timer i døgnet. Mens du og dere bruker stoff. Jeg er ganske sikker på en sin halvåret. Det er noen av oss, men stort sett, sånn. Vet du, du hørte hva jeg sa innledningsvis, i 2001 så hadde vi 15 000 borgerløsninger. Og i 2009 så hadde vi 8 000.